Dersom du drømmer om relevant og fremtidsrettet utdanning, er det få linjer som gir flere muligheter enn elektro- og datateknologi. Ved Knarvik videregående skole kan du få en best mulig start på en fremtidsrettet karriere. I tillegg til muligheten for å bli elektriker, automatiker, diverse former for montør og mekaniker, er det sannsynligvis mange jobber innen dette fagfeltet som ikke eksisterer enda. Elektro- og datateknologi er for deg som er nysgjerrig, systematisk og logisk tenkende. Du som er interessert i hvordan ting henger sammen, og som har både praktiske og teoretiske evner. Ved elektro- og datateknologi på Knarvik videregående skole vil du få opplæring i både koding og programmering. Du vil lære å bygge, montere og koble ulike elektriske og automatiserte anlegg. Du vil også ha gode muligheter for å få læreplass. På Knarvik vil du i tillegg bli en del av det fantastiske miljøet med en stor og attraktiv skole. Elektrofag er et spennende utdanningsløp som vil gi deg mange muligheter både i nåtida og fremtidas arbeidsmarked.